denne videoen skal jeg vise deg hvordan du strikker sammen ermene og bolen i en genser som strikkes nedenifra og opp. Du har sikkert lest at du skal felle av masker under ermene og på bolen før du strikker dem sammen. Jeg velger heller å sette maskene på en hjelpetråd for å så sy de sammen med maskesting når du skal montere arbeidet. Her ser du at jeg har satt en startløkke og en løkke midt i arbeidet. På denne genseren så står det at jeg skal felle av syv masker under ermet og på bolen. I stedet for tar jeg tre masker foran markøren og fire masker bak markøren over på en hjelpetråd. Endene på hjelpetråden knyter jeg sammen og lar henge løs til jeg er ferdig med genseren og skal montere den sammen. Nå skal du strikke første erme inn på bolen. Kontroller at hjelpetrådene peker inn mot hverandre. Strikk på første erme. Når du er ferdig med ermet, strikker du videre på bolen. Nå har du kommet til neste hjelpetråd. Disse maskene tar du av pinnen. Strikk på ermet nummer to. Og strikk resten av bolen. Nå er ermene og bolen på samme pinne. Synes du denne videoen var hjelpsom? Abonner på kanalen for å få med deg resten av prosessen.